Gratulerer med dagen. Nina Grieg 175 år i dag. Vi i stuene på Trollhaugen, og her inne har det vært musisert mye. Aller først av Nina og Edvard Grieg selv, siden av mange andre. Vi inviterer dere nå på en fødselsdagskonsert for å hylle Nina og Edvard Grieg. Og ønsker velkommen til Mari Eriksmoen og Signe Bakke. Vær så god. Ja, gratulerer med dagen. Og det utrolig spesielt for oss å få lov til å hylle Nina Grieg i nettopp Griegs hjem. Og det å plukke ut sanger til en sånn anledning, det ikke bare lett. Det litt som å sette sammen en liten meny til dere. Men jeg håper at dere vil kose dere med de sangene vi har valgt. Vi starter da med Grieg og hans kanskje første møte med Nina, vil jeg tro da. To brune øyne jeg nylig så i dem mitt hjem og min verden lå. Og det passer jo fint. Og det var Grieg forelsket seg i disse diktene av Hans Christian Andersen, Hjertets melodier. Og det var cirka på denne tiden her at han også traff Nina. Så det den alltid vakre Verondane. Nå ser jeg atter slike fjell og daler. Og vi avslutter med en muntrere liten smakebit fra Haugtussa, nemlig Killingdans. Strømmer på meg som det strømmer.
Det var en slags forhet med Edvard Grieg. Men jeg vet også at Nina Grieg sang mye Schumann. Så vi tenkte det var en fin start og en slutt på dette her. Å starte med nemlig to brune øyne. Hvor jeg ser for meg hans første møte med Nina. Og vi skal avslutte med Schumann. Og hans morgengave til hans kone Clara, Vid Mung. Men aller først skal dere få et knippe Hugo Wolf. Og det jeg er så glad i med Hugo Wolf, det er at han satt pianostemmen like høyt som sopranstemmen, som sangstemmen for meg sopran. Da. Så det blir mer som en duett, vil jeg si. En kun en solist som med akkompagnement. Og det synes jeg litt gøy da. Så dere får høre at Signe og jeg har mange morsomme små duetter på gang her. Og den aller første er Auch kleine Dinge, som betyr også de små ting. Og deretter er det Du denkst mit einem Fädchen mich zu fangen. Altså du tror at du enkelt kan få meg til å bli forelsket i deg. Ja, jeg er forelsket, men ikke i deg. Deretter er det en morsom liten dialog mellom to mus, hvor da vi er, ja, jeg vil da si at jeg og Signe er herr og fru mus i Maus fallen Sprüchlein. Den er veldig søt. Og da helt til slutt, Schumanns morgengave til Clara i Vidmung. Thank you.
Det var altså de små musene der til slutt. Og vi sier tusen takk for oss. Og igjen, gratulerer så mye. 175 år, Nina Grieg. Vi avslutter med Vidmung av Schumann.